God jul! Christmas! God jul! Meg og Mosa ønsker dere god jul! God jul! God jul! God jul! God jul! God jul! God jul, alle sammen! God jul til dere fra meg! God jul! God jul! Riktig god jul! Ho, ho, ho! God jul! Riktig god jul, Anakens! God jul, alle sammen! Nå, eller? God jul, alle sammen! God jul, alle sammen! God jul fra LHC Askeprodukt! Og godt nyttår! Se oss til 2019! Jeg hører jo ingenting inne her, det er jo helt... Jeg føler jeg er sånn inne i en tunnel, jeg er sånn der... Hallo!